jevne kortyr, som et protein. Og dette veldig spesifikt og dreper kun én måltype, nemlig kreftceller. Vi vet jo det at når en normal celle går over til kreftcelle, så kommer det av at vi har mutasjoner i DNA. Og hvis ikke den dør, så kan vi da få en kreftsvulst. En kreftcelle gjenkjennes ved at den deler seg mye raskere enn vanlige celler. I tillegg så uttrykker den ofte mange andre versjoner av molekyler, proteiner, i cellen enn det vi har i de normale cellene i kroppen. Proteinet jeg jobber med kan vi sprøyte direkte inn i denne kreftsvulsten, for eksempel da i brystkreft. Det vil la alle vanlige celler være i fred, men på grunn av at den gjenkjenner karbohydrat som kun finnes i kreftceller, vil den binde seg til dette og drepe disse cellene. Her så ser vi et bilde av celler, tatt ekte celler tatt ved hjelp av elektronmikroskopi. Og når den blir behandlet med dette proteinet, så får den et hull slik at cellen den dør. Proteinet jeg jobber med ser slik ut. Det er formet som en Y, akkurat som dere så i videoen. Og den binder seg da til karbohydrat ved hjelp av de tre røde lupene helt øverst. Og det karbohydratet, det ser slik ut. Og dette finner vi kun i kreftceller. Hvordan vi lager av det, det vet vi ikke. Det er også noe vi forsker på. Men det vi skal legge merke til, er at helt nederst til venstre, så er det en ungdomgruppe. Denne ungdomgruppen finnes kun på i kreftceller, men i alle andre celler så har vi et veldig likt karbohydrat, nemlig dette her, hvor du har hydrogen nederst. Så proteinet mitt klarer å skille mellom en ungdomgruppe og en hydrogengruppe, og dreper da alle celler som har ungdomgruppe på dette karbohydratet. Så hva er min rolle i dette? Jo, vi vet at fruktosyr binder til karbohydratet og dreper kreftcellene. Men hvordan binder det? I dag så brukes dette proteinet i Argentina og Chile til å behandle kreft. Men ikke her i Norge. For å få det godkjent, så må vi vite mer. Og jeg ønsker å finne ut hvordan de to interagerer, slik at vi kan være sikre på at dette er en trygg metode å bruke. For oss bedrekere så kan vi kvitte den strålingssymptomen vi bruker i dag, som er ganske forferdelig med det det gjør med oss, samtidig som vi dreper kreften. For å gjøre eksperimentene mine, så trenger jeg masse proteiner. Så i begynnelsen av mitt prosjekt, så tok jeg rett og slett og tok DNA-koden for proteinet, satt det inn i DNA-et i E. coli-bakterier, og la nå E. coli-bakteriene jobbe for meg. De produserer mitt protein. Når jeg har nok, øker jeg saltkonsentrasjonen, så jeg får osmotisk trykk. Dette vil gjøre at det ytre laget av E. coli-bakteriene sprekker, og jeg får ut masse protein. Og dette kan jeg da rense videre og bruke i min forskning for å finne en måte å kurere kreft.